Og der er han jo! Velkommen tilbake igjen, skal det være. Nei. Velkommen tilbake, skal det være. Igjen. Skjønner ikke hvorfor dere tar dere tuen innom kanalen min, men velkommen, skal det være. Mitt navn er Markus, of course, dere vet det allerede. Dere har sett tre videoer med nå. Ja. I dag så har vi noe veldig spesielt. Vi har et svampebob-spill. Og svampebob, tenkte dere, wow, det her kommer til å bli kjempemorsomt, ja! Men nei. Det blir jo ikke. Eller, det blir jo forsomt, ja. Men det er ikke den morsomheten som dere tror det er. For vi skal akkurat spille, jeg kan ikke norsk, akkurat til å spille, det vet du, det blir rett. The Crusty Cellar, som da er et skrekkspill, wow, surprise, surprise, bare skrekkspill på kanalen, wow, wow. Kjem ikke på en original content, Markus, wow, wow. Du, jeg vet ikke hva jeg skal lage content av, egentlig, to be honest. Uansett. Jeg har ikke noe mer å tilføye til introen der, så. Kos dere med videoen, I guess. Ok, så. Vi er da inne. Go down and... Ok, så ikke. Nei, men hei. No! SpongeBob, me boy. Bad news. Okay. I hid the formula in a chocolate bar. And I lost it down here. Uh-oh. Find it for me. Sure, det kan vi sikkert gjøre. Find the chocolate bar. Okay. Kult, kult, kult. Kan jeg komme opp døra? Hva er det for? Hallo? Oi. Kom! I'm chocolate now. Og der er jeg nå, ok. Det var en jævlig stygg dame, by the way. Eller, ikke stygg over skummel. Det skal sies. Men kall folk stygg, vet du, det er slemt. Den er litt her langer. Uh-oh. Wait, Markus, kom igjen. Finn, please. Find the chocolate bar, ja, vet du. Åh, satan. Ok, så okay, da må vi opp der, og så til høyre. Opp her, høyre. Ned her. Så skal den være der, og så må den bare komme tilbake. Simpelt og greit, vil jeg tro. Hei, her har vi møte. Return to Mr. Krabs, ok. Kan du gjøre? Boo, you stink! Åh, Gud! Hva faen? Gå. Hi, how are you? What the fuck? Unnskyld meg, jeg skal bare forbi. Faen. Ok, jeg går. Sky for me, Timbers. Thanks so much, boyo. I'm making you employee of the month. Hey. You win. ok. Da så. Seriøst, var det... Nice, ok, kult. Jaha. Ok, så. Det jeg gjorde, det var at jeg leite om at han hadde laget noen sånn oppfølgere eller noe sånt. Men det hadde han ikke, så... Dere vet hva det betyr. Ey! Slutten av videoen. Ey! Yo! Ey! Men det som også vil si at det betyr, er at dere får en video innen noen få dager. Uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Hvis dere likte den, så kan dere ikke like en video uten å like den. Så dere må trykke på den like-knappen der. Dere ser den knappen der. Gjør sånn her. Eller, enda bedre. Og så, det dere må i alle fall gjøre, det er å
abonner og bli en del av Bakgateguttene. Dere vil rett at jeg sa det i første videoen dere sa på kanalen her. Grunnen til at jeg ikke har nevnt noe mer om Bakgateguttene er fordi jeg vet ikke. Så uansett, ta og gjør det. Bli en del av Bakgateguttene, så snakkes vi i neste video. Yeah, goodbye.